God dag allesammen, jeg heter Arthur, og i dag skal jeg presentere min samling av skismen og islam, og om de faktisk har noe til felles. Problemstillingen som jeg kommer til å reflektere over er hvilke felles guddommelige karakteristikker har begge religionene, hvordan påvirker det troen til medlemmene. Innholdet kommer til å bestå av generell informasjon om skismen og islam, og om hva de har til felles og forskjellig. Til slutt reflekterer jeg over problemstillingen, og så kommer skillene. Sikhismen. Sikhismen er et trosamfunn som ble grunnlagt av poeten, dikteren, filosofen og sangeren Guru Nanak i 1500-tallet. Siden den ble grunnlagt i 1500-tallet, regnes det som en ny religion i forhold til andre religioner som f.eks. kristendommen. Han grunnlagte sikhismen i Punjab med motivene av å skape en teologifri religion. Sikhismen er en monoteistisk religion som innebærer at religionen tror bare på én gud. Guden i sikhismen blir vanligvis referert som Akal Purakh, som betyr den tidløse. Sikhismen har et hellig hus, som er et tempel. Det første tempelet i sikhismen er det gylne tempelet som befinner seg i Punjab. Sikhismen er også en religion som tror på hellige skrifter, og den hellige skriften deres er Guru Granth Sahib, som også regnes som en av de ni guruene. Sikher i Norge og India. Så i Norge bor det rundt 5 000 til 6 000 sikher, så det regnes som en minoritetsreligion i Norge. Men majoriteten av sikhene bor i India. Men på grunn av krigen som skjedde i India, så måtte de flykte til andre land. Islam. Islam var grunnlagt av Mohammed i 600-tallet. Religion regnes som en gammel religion i forhold til andre religioner på grunn av det. Religion ble grunnlagt i den arabiske halvøyen. Islam er også en monoteistisk religion, og Gud blir referert som Allah, som oversettes fra arabisk som Gud. Det hellige huset i islam er moskeen, og den første moskeen ble bygd i Medina. Islam tror også på hellige skrifter, og islam heter hellige skriften Koranen, som har 114 surer, eller kapitler, som er ulike lengde. Muslimer i Norge og Pakistan. Så Norge bor det rundt 176.000 muslimer, og majoriteten bor i Pakistan, hvor det er rundt 178 millioner muslimer totalt. Så la oss snakke litt om hva sikhismen og islam har til felles. Så begge religioner tror på monoteisme, islam tror på Allah, og sikhismen tror på Akal Purakh. Begge religioner tror også på eksistering av hellige skrifter, så islam tror på Koranen, og sikhismen tror på Guru Granth Sahib. Men begge religioner tror også på hellige hus, så sikhismen tror på tempel, eller har et tempel, og islam har en moské. Men nå kan vi snakke litt om forskjellene på religionene. Så begge religioner har forskjellige definisjoner på tro. Ordet sikh for eksempel betyr disiplin, mens ordet islam betyr underkastelse til Gud. Og begge religionene har også forskjellige typer av monoteisme. Siden islam er en abrahamitisk religion, samme som kristendom og jødendommen, mens sikhismen er en individuelt monoteistisk religion. Nå kan vi snakke litt om den like gudstroen mellom religionene. Siden vi nå har sett igjennom all informasjon som vi trenger for å reflektere, la oss begynne med refleksjonen. Så hvilke guddommelige karakteristikker har begge religionene, og hvordan påvirker det troen til medlemmene? Jeg vil fordype meg i hvordan forskjellige aspektene av religionen påvirker fellesskap mellom folk. Så vi begynner hvordan monoteisme skaper fellesskap. Monoteisme innebærer at man tror på én mektig gud. Å tro på én mektig gud kan være en faktor for fellesskap, siden de trekker sammen folk fra én og samme religion, siden alle tror på én og samme religiøs skapelse. I kontrast til for eksempel hinduismen, som er en polyetisk religion med mange guder, som kan skape forskjellen i troen til medlemmer. Siden kan vi snakke om vår neste punkt, som går ut på innflytelse av andre religioner kan skape fellesskap mellom religioner. Med det mener jeg at en religion tar inn aspekter fra andre religioner som skaper innflytelse på troen. Sikhismen har fått innflytelse av hinduismen og islam, for hinduismen fikk sikhismen troen på karma og reinkarnasjon, eller med andre ord, troen på at noe som du gjør for andre blir som konsekvens for deg, og troen på gjenfølelse. Fra islam fikk sikhismen troen på monoteisme, som betyr troen på en sterk og mektig gud. Slike aspekter som sikhismen fikk fra islam og hinduismen kan være faktorer til fellesskap mellom religionene, siden de har felles karakteristikker.
Den siste punkten som jeg kommer snakke mer om, har mest betydning på islam. For den handler om å være en abrahamitisk religion. Abrahamitiske religioner er religioner som blir grunnlagt eller har fått innflytelse av profeten Abraham. Den faktoren kan skape fellesskap mellom abrahamitiske religioner, som for eksempel islam, kristendom og jødendom, siden alle har profeten Abraham i seg. Men ikke sikkismen. Så dette er de oppsummerte skillene som jeg brukte i denne presentasjonen. Og dette er skillelinkene som jeg brukte med tid når jeg tok dem, og når de blir sist oppdatert med forfatterne. Takk for meg.